de står for i god... Ja. Kutt! Gult er det, mann. Syvende, syvende. I står for i god tid. Ha alltid penger eller skysskort klar før du går ombord på buss eller bybane. Nei! Hvor kom denne køen fra? Hva skjer her? Ta, vi tar lunsj! Gullars, hva det går med at du har mekket den største køen jeg har sett, mann? Ja, men du rekker ikke opp der. Men hør da, alle fugler som har vært på barnetv, de reiser gratis med skyss, visste ikke du? Gjør de? Du gjør. Hva? Skal vi gå og spise for oss selv, Leo? Bare meg og deg? Du kan gå i forveien, så tar jeg deg igjen. Greit det. Ja.